Hei, velkommen til episode 12. Det lenge siden, vi har ingen unnskyldninger. Det jo vanlige unnskyldninger, vi gir ikke å gjenta det. Men vi har sett Dracula Untold, som har premiere i morgen, eller i dag. Kommer han på? Den har fredagspremiere denne uken. Ja. Den var ikke noe særlig. Nei. Trenger vi egentlig snakke om den? Det var en treer. Var det en treer? Var han verdig en treer, eller var det en toer? Kan gi han en svak treer, bare fordi han var... Kom nærmere meg. Han var underholdende og gøy, men det blir for mye brister i det meste, og det er for uinteressant, rett og slett. Du investerer ikke noe i noe som helst. Nei. Så jeg følte ikke at det ble grepet. Nei, ikke jeg heller. Det var mangel på nerve. Skuespilleren gjorde en grei jobb. De var vakre å se på av en eller annen grunn. Disse middelalderfilmene, så er de alltid så velstelt og trimmer øynbryn og skjegg og alt det på stell. Jeg tror ikke det var sånn det var i middelalderen. Jeg tror det var sånn i middelalderen, men ikke i Europa. Nei. Jeg tror det var sånn i Egypt i gamle dager. Da tror de var veldig på det der fjons. Ja, Japan, sånne steder. Men i Europa tror de var ganske slaskete og luktet vondt. Ja. Og det hadde vært gøy med ekte. Game of Thrones, jeg vet at det er effektivt, men det er jo middelalderen. Mm. Og der ser det ut som alle lukter vondt. Ja. Det ser ut som alle har råttende tenner og lukter vondt, og det liker jeg. Mm. Så Dracula Untold sygde. Tok det her, ja. Og slurpet. Du venter bare, gledes til toan, Dracula Told. Eller? Jeg lå faktisk an til toan. Men den filmen som vi må snakke om i denne episoden er jo Gone Girl. David Fincher er ute med en ny film, og det er alltid en begivenhet. Pleier du å være skuffet når Fincher kommer med en ny film? Det kan være at jeg blir litt skuffet første gang jeg ser filmen, for jeg har sånn enormt høye forventninger, og så ser han om igjen. Og så da blir det sånn, oi, nå begynner han å vokse på meg. Sånn som Zodiac. Den likte jeg første gangen, digget han andre gangen. Elsker han. Kanskje en av hans beste filmer. Ja, det er den som har spilt den beste. Det er den som har spilt den. Det er floppen hans. Det sier jo alt om David Fincher, når det er floppen hans. Ja. Så høyt nivå er det. Denne er litt i gaten til Zodiac, det er kanskje ikke helt, men litt mer komprimert. Mm. Det er en thriller, det er en dame som har forsvunnet, og vi skal ikke si så mye mer om handlingen, men det som er så fantastisk er at Ben Affleck spiller fantastisk bra. Ja, det er en reinkarnasjon av karakteren, og det er en grunn til at han var veldig higen på å få den rollen. Han tryglet David Fincher om å han, og uten tvil korrekt avgjørelse. Men jeg vet en som ikke trygglet om å få rollen, og det var en som var en merkelig casting sett på papiret. Tyler Perry, som bare er en som blir gjort narr av i South Park og hundrevis av andre filmer og serier. Han er en vits i USA, fordi han lager bare crappy filmer om en bestemor som heter Madea, og snakker veldig sånn ghetto, old school, svart amerikansk måte å snakke på, og alle er svarte like han, og det er ingen vites vet hva man er. Mm. Men han har nå sevet inn i popkulturen gjennom Oprah og sånn, og han er liksom en vits når det kommer til filmer. Så bra! Terningkast 6 i den rollen, han er helt nydelig. Og han ville ikke ta den rollen hvis han hadde visst hvem David Fincher var, det sa han i ettertid. Hvis han hadde visst hvilken film dette var, så hadde han ikke tatt den rollen. Agenten han trodde det var med det, ja. Han trodde det var en annen film, men hvis han visste at det var Fincher som har laget disse filmene som Fincher har laget, som er ganske ultravoldelige og herlige, så hadde han sagt nei. Han har sagt nei, han vil ikke ha den rollen egentlig. Han er nydelig. Ja, beste avgjørelsen han har tatt å være med i en David Fincher film. Fincher er oppe der med... Han er snart oppe der med Kubrick og de store. Han er... Ja, vi skal, kan snakke litt om Fincher, men bare tenk av filmen i seg selv. Vi sier ikke så mye om handlingen, men det er en thriller, det er spenning, det er alt er psykologisk drama. Foto, lyd, musikken, alt stemmer, castingen, alt det er... Det er sånn som mye av det Dracula manglet, alt er i Gone Girl. Ja, og sammenlignet de to filmene er helt latterlig. Det er ikke lov. Nei, det er to forskjellige verdener. Jeg likte Gone Girl veldig godt. Den har stort sett fått veldig gode kritikker. Noen gir han litt pepper, sikkert en del av de som har lest boken da. Nå er det jo forfatteren selv som er med å skrive filmen sammen med David Fincher, og... Jeg har ikke lest boken, men la oss si, jeg tror det er en god filmatisering. Det tror jeg absolutt. Du trenger ikke lest boken. Dette her er en av årets beste filmer, og liker du drama, liker du psykologiske thrillere, så er det ingen tvil. Liker du vakkert visuelle filmer, liker du film, se Gone Girl. Ja,
Og har du problemer med Ben Affleck og syns han kjip, se Gone Girl. Ja, ja. Han så finner du ut, vi som har peiling vet at han har noe å fare med. Han, har ja, han var nede for telling på slutten av 90-tallet, skuespillermessig, kom seg tilbake som regissør, fikk cred, nå er han på tronen. Nå begynner han å trone. Han er en troner. Ja, absolutt. Han begynner å bli kongen av Hollywood. Og hvem skulle tro det om Ben Affleck? Ja, han er fabelaktig. Ben Affleck, han er ligger an til å bli en slags ny Eastwood. Ja, han har jo laget den første filmen han lagde, som fikk veldig mye roser. Den heter nesten det samme. Gone Baby Gone. Vil jeg anbefale, den er litt samme type film som den her. Den er nydelig, der spiller broren hans Casey Affleck en fantastisk rolle på sin stor. Den må du også se. Men gå og se denne på kino. Dette er en kinofilm. Dette er en kinofilm. Ikke vent. Det er så bra. David Fincher er så David fin Fincher, hvor, og bra. Hvor rangerer vi David Fincher? Er han over Christopher Nolan? Ja. For meg er han det. Ja, Christopher Nolan lager heidundrende gøye filmer. Det skal han ha. Ja, ja, alt fra Following helt opp til Dark Knight Rises. Men de to er jo de regissørene nå som leverer kanskje de beste varene. Det er det. Hele tiden. Det er jo om igjen og om igjen. Så bare vi får oppsummere hvem av de som er best når Nolan kommer med Interstellar senere. Vi får oppsummere når begge dør. Ja, enkelt og greit. Forhåpentligvis så dør de før enn oss. De er litt eldre enn oss. Jeg håper de dør før. I hvert fall Fincher. David Fincher har uten tvil gjort kinohøsten betraktelig mye. Så må vi ikke glemme at han er med å lage House of Cards. Ja. Så han leverer jo varene i gang på gang. Bare se Fincher. Hvis ikke du har sett Zodiac, se Zodiac. Hvis du liker film, så liker du Zodiac. Se Zodiac. Vet du hva? Se Seven, se Fight Club, se The Game, se Panic Room, se Zodiac, se Benjamin Button, se Social Network og se Gone Girl. Glemte noen? Ja, Aliens 3. Alien 3. Er det Alien 3? Ja, den er skamfett i David Fincher. Det eneste jeg ikke har fikk helt taket på, det var Benjamin Button. Og det er selvfølgelig den filmen som har spilt mest penger av David Fincher sine. Som sier, det er også en film som vokser på. Alt om hva gjelder stink i alle personer i hele verden. Så lenge har du dritt om Benjamin Button nå? Nei, men du har sikkert bare sett den en gang, du. Men at det er den highest grossing filmen til Fincher, jeg synes er et symptom på hvor jævla feil alt i verden er. Men ellers, selvfølgelig er det bra gjennomført, men jeg synes det var, jeg synes den er den dårligste. Den ligger der nede med The Game. Av de dårligste David Fincher-filmer. Når kamera Panic går an, så vil det Panic bli Panic Room glemte du også i sted, tror jeg. Panic Room, synes jeg. Jeg sa Panic Room. Det kan være denne bedre enn Benjamin Button. Jeg elsker Panic Room. Seven er bedre enn Benjamin Button. Zodiac knuser Benjamin Button. Vet du hva? Skal jeg si noe? Panic Room er bedre enn Fight Club. Nå slår vi av kamera, og så dette her dette må vi ta offscreen. Dette er offscreen. Jeg kan begrunne det. Det er det beste. Panic Room er bedre enn Fight Club. Nå må vi generere kommentarer. Ja, kom igjen, Fred Hegland og dere. Kommentarer. Hva er din favoritt? David Fincher. Please leave a comment below. Litt sånn internett dette. Men det var veldig hyggelig at dere ser på. Spre gjerne ord om denne gruppen, for det er veldig lite og lukket miljø nå. Det er det, det er det. Og vi liker det sånn, men det kan være lukket med en million. Og angående Panic Room og Baron Fight Club, jeg sier det for å provosere. Men vet du hvorfor jeg også sier det? Fordi jeg mener det. Takk for oss! Vi ses for straks. Madea er bedre enn Panic Room. Madea er bedre enn Panic Room.